har et spørsmål til deg. Hvis du kan svare ja på det spørsmålet, så gjelder menneskerettighetene for deg. Spiller ingen rolle hvilket kjønn du er. Hudfargen din har ingenting med saken å gjøre. Hvilken tro du har, eller om du ikke tror på noe som helst, påvirker ikke rettighetene dine. Ok, så da er vi enige om at du er et menneske, og at menneskerettighetene gjelder for deg. Men hva er menneskerettigheter? Jeg har allerede brukt en av dem. Ytringsfriheten. Ytringsfriheten gjør at vi kan si det vi vil, men det gir deg også retten til å motta informasjon. Du kan tro på hva du vil. Du og alle andre har religionsfrihet. Det er også slik at ingen kan diskriminere deg på grunn av for eksempel kjønn, seksualitet, hudfarge, funksjonsevne eller religion. Vi har rett til privatliv, rett til utdanning, rett til liv. Vi har retten til ikke bli torturert, rett til... Ja, listen bare fortsetter. Så jeg kan oppsummere det i én setning. I FNs verdenserklæring om menneskerettigheter fra 1948 samles alle disse gode intensjonene og ambisjonene i én setning. Alle mennesker er født frie og med samme menneskeverd og rettigheter. Og det er menneskerettighetene våre.